Ja, da skal vi få opp en representant fra fagskolen i Møre og Romsdal. Det er Trine Ottelei. Hun er utdannet dekksoffiser. Hun har arbeidet nesten hele livet i det maritime. Hun startet som fisker på tråler, og hun har vært kaptein i fjorøyen. I 2012 så startet hun som faglærer på fagskolen, og nå har hun stilling som avdelingsleder på maritim. Vær så god, Trine. Takk. Tusen takk for invitasjonen. Utrolig kjekt å få være her, ikke minst lærerikt. Skulle ønske jeg tatt med meg alle mine lærere hit i dag, for det er de som skulle ha fått søt her og hørt på, for dette her er det, ja, var bra. Jeg kan bare si litt om fagskolen. Altså to studiesteder i Ålesund og i Kristiansund. Vi har vært sammenslått i 2021. Jeg fær ut ca. 40 maskinister hvert år. Og ca. 60 dekksoffiserer. Aldersgruppa der er mellom 20 og 50 år. Du er nødt til å ha fagbrev eller realkompetanse, altså fartstid, relevant fartstid og sånt, for å komme inn med oss. Så dette er studenter, og så er jeg høyere utdanning. Vi ligger under Sjøfartsdirektoratet og deres sine krav. Med tanke på emneplaner, så er det STCW som styres. Så det er han i FSV da, som nevnte dette her med damp for det, så det er ikke det bare å kutte ut etter det unødvendig, fordi at det er små, det er rigid, altså blir kontrollert på det, akkurat samlet så dukker sin næring. Og damp, ja, det er noe så i vinden med atomkraft nå, og da må damp bli værre. Bare for å ha sagt det. Jeg ble litt sånn, ja, måtte gi meg en kommentar. Oppdraget var egentlig, jeg tenkte da, hvordan rigge utdanningssystemet slik at kunnskap og kompetansebehovet hos de som skal drifte og vedlikeholde batterier ble ivaretatt. Ja, det blir ikke noe mer positivt nå enn i sted. Så det, jeg sa det litt at oss er emneplaner som er nødde å forholde oss til, men i 2020 da, så fikk oss inn 3 studiepoeng. Ny teknologi. 3 studiepoeng, hvis du regner det om i timetall, så er det ca. 70 timer med undervisning og egen studie på studentene. Og hva du lærer på den tiden da, det er ikke mye. Så vi må prøve å rigge oss for å få mer sånt inn, og nå skal vi heldigvis emneplanene revideres litt, og da kanskje vi kan få ut noe og lagt det ned på videregående, og så kan oss ligge litt lenger oppe. Det tror jeg kan være positivt. Og på de ca. 70 timene da, så skal vi gå gjennom drift og operasjon av batteri og hybride fremdriftsanlegg, drift og operasjon av hydrogen, brenselceller, fremdriftsanlegg, driftoptimalisering av batterianlegg, HMS, og særskilt regelverk ved operasjon av batteri, hybrid og hydrogenanlegg, arbeid og vedlikehold på hydrogenanlegg, tank, rør og koblinger. Vi ligger bare flyt i overflata. Hvis vi gjør det i det hele tatt, hvis vi har lærere som har kompetanse på dette her, så det er ikke mye oss for gitt våre studenter, og det er dette de egentlig trenger, og mye, mye mer timer til det. Kompetanse på faglærerne, det er lite og ikke noe. Altså, nå skal ikke jeg snakke ned lærerne, men det er ikke noe å få ta kompetanseheving på dette her. Ikke så forferdelig mye i hvert fall. Så nå inviterer jeg dere som sitter her, både fra redningstjeneste, Corvus, Siemens, komme i skolen og hjelpe oss. Gjerne ha forelesninger for studentene, men også må få litt oppdatering for våre lærere med, så de kan drage det videre. Jeg vil drage frem ny maritim kompetanse. Siemens er med der. Corvus er vel litt med i et prosjekt, Markom-prosjekt, så prøver å få mer kompetanse inn på utdanningsinstitusjonene for å heve oss på ny teknologi. Og selvfølgelig blir det lite kompetanse på studentene, men når oss sitter med lite kompetanse i skolesystemet, da er oss helt avhengig av næringen.
Bare litt om ny maritim kompetanse, da, så har de lagt ut webinar, videoer, og de kommer med læremateriell, men alt for lite. Altså, vi må ha det i går. Så dette er viktig. Men så har det en regjering da, som kutter ut hele Markom og la det ned. Der er ikke penger igjen til det, så da kan det bli videre. Det har vært litt politikk med noe, da, men det er noe så. Der er liksom essensen i det som jeg vil ha fram. Det er rett og slett næringslivet og disse her produsentene, de som leverer batteri, som har med på hydrogen, at de må ha en delingskultur. Kompetanseheving på våre ansatte, gjesteforelesning for våre studenter og med lærerne, bli med på de dialogkonferansene som er arrangeret på fagskolen. Er dere lyst? Dere får helt sikker invitasjon. Hjemme med næringskontakter her med i dag, Bertil Holen, han er fole på, så den som vil hjelpes med dere, bare ta kontakt med Bertil, så videreformidler han med en gang. Utstyr. Altså en liten batteripakke som er felles med nede på NMK med NTNU. Men det er spesielt læremidler. Det må vi få mer til. Det er så viktig, for da kan vi formidle enda mer til det. Og så kan vi kjekt å vite bare damp og astronomi og den biten, men at vi faktisk får fokusere mer på dette. Og nå legger vi oss om litt løpet vårt med, så vi lager eksamenene våre selv, ikke sant? Og det var godkjent til en annen skole, men når jeg ser, hadde det nasjonale, og det kommer en eksamen, så noen er laget for alle de 9 maritime fagskolene, så er vi nødt til å gå gjennom hele pensummet og det som står i konvensjonen for å være sikre oss at studentene kan svare på de spørsmålene som kommer. Men oss ba om å få lov å endre litt, for dette vi vil gjerne styrke og gi studentene det som næringslivet, lokale næringslivet vil ha til oss. Og da må oss få lov å styre litt selv. Litt sånn som UH-sektoren, da, for det er noe konvensjon der vi fyller oss i. Vet ikke hva det skal være så mye strengere med fagskolen enn andre. Da. Ja. Så jeg ber dere om å kontakte oss, bli med oss og hjelpe oss å få opp kompetansen. For det er mange år siden jeg sa det rederiet at en maskinist i dag, han kan ikke være bare den tradisjonelle maskinisten, men han må kunne mye, mye mer på ny teknologi, altså batteridrift, hydrogen og den biten. Det var det jeg ville formidle i dag. Tusen takk, Trine, for innsikt. Og du etterlyser jo at bransjene kommer mer på banen inn i skoleverket. Så ta utfordringer, knytt kontakter, for her kan vi få opp kompetansen raskt hvis bransjene kan komme inn. Mm.